Jeg ble skrevet ut fra avrusningen i september 2020 og gikk rett på butikken og kjøpte øl. Jeg har en sånn trygghet om at ja, okay, jeg vet at jeg snart blir så dårlig at jeg må åpne dem, men jeg skal i hvert fall klare å gå ned til Grünerløkka på en måte, var planen min. Så åpnet jeg de aldri bare. Disse skal til Bergen også, på den utstillingen, som åpner 1. mars. Så dette er egentlig bare andre ting, bare for jeg har lyst til å lage mer, så vil det være sånne... Det vil være utklipp av det universet jeg skapte til Sondre Lerche sitt album Avatars of Love, som kommer 1. april. Jeg er helt overbevist om at jeg ikke hadde klart å slutte å på en måte finne den erstatningen til sånn konstant rus hvis jeg ikke kunne holdt på med arbeidene mine. Da. For det tar så mye fokus, og det tar alle krefter jeg har. Og det er på en måte det jeg også vil på en måte bruke pengene mine på, da. Kjøpe mer materialer. Rusavhengigheten er jo noe som man på en måte bare godtar fordi man tror at det ikke er noe annet valg. Da.